fikk inn et nytt spørsmål som kan relateres til den forrige forespørselen. Og i den forrige forespørselvideoen så integrerte vi det her. Og så fikk jeg et spørsmål om, enn hvis det hadde vært to ledd i teller og ett ledd i nevner, så la oss si hvis vi har integrale 1 minus x delt på 4, det er x. Det som er forskjellen på de to er at i den første så har du to ledd i nevner og ett ledd i teller. Men i det andre integralet her så har vi to ledd i teller og ett i nevner. Og her er det litt viktig å huske det man lærer om brøkregning. Fordi hvis vi har en brøk, for eksempel a over c pluss b over c, så sier vi at ok, siden de to har felles nevner, så tar vi bare og slår sammen tellerne. Så vi får a pluss b, altså a pluss b. Og siden de hadde felles nevner, så setter vi dem bare oppå den samme nevneren. Men det kan jo også føres tilbake, fordi i integrasjon og derivasjon så kan det være nyttig å dele det opp i flere ledd for å gjøre det lettere. Så hvis vi har 1 minus x, altså kan vi si at a'en i det tilfellet her, a er lik 1, b er lik minus x, og c er lik 4, så har vi jo det integrale som står oppe her. Og det vi kan gjøre da, er at vi fører det tilbake på den måten her, og skriver det på. Vi kan si at vi får a over c. Så a over c, det blir da 1 over 4 med de verdiene her. Og så får vi minus x over 4. Og så kan vi sette dx her. Og da vil det jo bli mye lettere å integrere det, fordi man har to forskjellige ledd. Og hvis man skal integrere to ledd, så er det greit. Da integrerer man først det første leddet, og så legger man på, eller i det tilfellet her da, så blir det jo minus, integralet av det andre leddet. Og da vil det jo bli mye lettere å faktisk regne ut integralet her. Så når du driver med derivasjon og integrasjon, så kan det være veldig nyttig, og da mener jeg veldig, veldig nyttig, å huske den regelen her, og vite at du kan gå begge veier med det.